Norges forskningsråd har innvilget midler til et forskningsprosjekt om enklere overgang mellom skole og arbeid for mennesker med lett utviklingshemming. Det viktigste formålet med dette prosjektet er å skaffe oss kunnskap om hvordan mennesker med lett utviklingshemming kan få enklere tilgang til et ordinært arbeidsliv. I dette forskningsprosjektet vil vi undersøke to temaområder. For det første vil vi undersøke hva som kjennetegner gode overganger mellom skole og arbeid for arbeidstakere med lett utviklingshemming som har lykkes å komme i ordinær jobb. For det andre vil vi undersøke hvilke holdninger og krav arbeidsgivere har til arbeidstakere med utviklingshemming. På bakgrunn av det vi finner, så vil vi lage en veiledningsmanual, en slags håndbok som kan gi egnet informasjon til både lærere, veiledere og arbeidsmarkedsbedrifter om hvordan en på best mulig måte kan samarbeide med arbeidsplasser for å kunne gi nødvendig støtte til arbeidstakere med lett utviklingshemming. Vi tror at dette prosjektet vil bidra med nødvendig informasjon om hva som kan gjøre overgangen fra videregående skole til arbeidslivet enklere for mennesker med lett utviklingshemming. Vi tror dessuten at en slik veiledningsmanual kan være et egnet arbeidsverktøy, både til hjelp for lærere og veiledere for å forberede elever med utviklingshemming for arbeidslivet, og samtidig være et bidrag i oppfølgingen av arbeidstakere etter at de har kommet i arbeid. Vi er svært glad og takknemlige for at Norges forskningsråd velger å prioritere utviklingshemmedes levekår som et viktig forskningsområde.